Erik, hvor det vi i dag? I dag vi på Dance Awards. Basert på Idrettsforbundets visjon «En idrett, like muligheter», så har vi i Norges Danseforbund utarbeidet vår egen visjon «Alle kan», altså «Alle kan danse», inkludert para-utøverne våre. I dag skal det deles ut 11 priser, hvor en av de prisene Aker Solutions-prisen for paradans, og det for første gang. Ok, årets Aker Solutions-pris vinner gruppen Funkis Søgne Danseklubb! Tusen hjertelig takk til Aker Solutions for prisen for paradans. Dette her med på å gjøre det gøy å drive på med dans. Danseforbundet, stiftelsen Vi og Aker Solutions brenner for at flere mennesker med funksjonsnedsettelse skal få oppleve danseglede og det å mestre noe sammen med andre. Og vi ser at det Danseforbundet gjør, det virker. Det klubber over hele landet som nå ønsker å starte paradansegrupper, og det synes vi helt fantastisk. Med tett samarbeid og god oppfølging med stiftelsen Vi og Aker Solutions, så har vi nå satt virkelig paradans på det nasjonale dansekartet. Det en forankring fra topp til tå i hele organisasjonen, fra klubb til seksjoner og forbundsstyre. Og bare på noen få år nå så har vi over 40% vekst i paraaktiviteten vår. Det vi kjempestolt av. Det har vært veldig gøy for min del i år å få vært med i juryen og få støtte en så viktig sak.